så er dugnad å bare chille på hytta, så skjønner jeg ikke hvorfor vi har drevet og gjemt oss fra det hele tiden. Altså. Fikk du tak i Jens, eller? Jeg tror han er på bryllupsreise med foreldrene sine fortsatt. Altså. Hvem er så blid med mora og faren sin på bryllupsreise, da? Wow! Hm? Det er nesten 1000 følgere. Influencer Matti? Ja. Jeg er ikke influencer. Ta et fett bilde av oss. Kanskje du runder 1000. Bilde? Ja. Så hvis du står litt nærmere, Herman, så er algoritmen veldig fin også. Eller samme faen. Det. Hashtag Hemsedal. Watch out. Der. Bra. Er korona farlig, Herman? Hva? Nei, nei, det er ikke farlig for deg. Korona er bare farlig for eldre folk, og folk med sykdommer, feite folk, samfunnstaperne. Det er de som kommer til rike først. Chill. Jeg tror Norge kommer til å tjene ganske mye på det, men for oss så er det helt safe. Altså. Og jeg elsker korona. Kjære. Det er null søs for oss. Kommer dere, Mathias? Vent i. Dere så kanskje det bildet jeg nettopp la ut, som at vi skulle på hytta. Det er selvfølgelig kødd. Stay safe, stay home, stay together. Stay dugnad. Don't sleep on me, girl, just because. Sprinkle me with your fairy dust. Ok, keep it on. Yeah, man is no problem. Hallo! Vi skulle jo kjøpe det vi absolutt trengte, da. Ja. Det er jo ikke dopapir her engang. Få tilbud om å kjøpe et jævlig svært parti med dopapir. Dripper av pris. Ok, bra. Da har vi det i hvert fall. Men det skal jeg selge videre, da. Ja, yeah, I'm back. Hæ? Ok, skal vi stikke på Skagum? Ta en pils. Leo, vi er i karantene. Ja, ja. Når vi er her, er vi i karantene. Ja. Det er derfor jeg tenker at vi stikker ut, og så er vi ikke der lenger. Vi har ikke lov til å gå ut. Altså, vi kan ikke møte noen på 14 dager. Vi kan ikke møte noen? Nei. Og ingen kan komme hit på 2 uker. Jeg vet at det er kjedelig. Alle synes det er kjedelig, men... Bare gutta i 2 uker. Det er det her jeg drømte om. Ok, ikke gå noe sted. Jeg må bare stikke og lage noen planer. Ikke lage for mange planer for meg, Leo. Jeg kommer til å være ganske opptatt de neste ukene med å hanke inn. Jeg trenger litt spenn. Det er jo 3 paller, ikke sant, med doruller. Er du sikker på det her? Smarte folk utnytter kriser smart. Se på Hugo Boss under 2. verdenskrig. Se på Thailand. Ingen som hadde hørt om de før den tsunamien. Dette, nå høres det veldig ut som du gjorde under smørkrisen. Da tappte du masse penger. Ja, men da kjøpte jeg når markedet var på topp. Ja, da, ja, nå kommer jeg tidlig inn og kjøper når det er på bunn. Ok, boys. Da har jeg fiksa noen plans for 2 uker fremover. Karanteneplaner. Du, Leo, jeg kan ikke... Ok, men da skal vi... Jeg må øve et annet sted, altså. Jeg kan ikke... La en artist få litt space. Yes, da ble det bare oss 2 gutta boys. Det går bra. Vi har fortsatt ganske mye fete ting. Vi er også egentlig ganske opptatt nå, Leo. Men du klarer å være alene, du? Går bra. Ja, jeg klarer å være alene. Pappa, Halla, hva skjer da? Hva så fint å se deg, hvordan går det med koronaen? Har du puttet en sånn lime opp i tuten? Jeg bare lurte på om... jeg har ikke så mye å gjøre, så jeg tenkte kanskje jeg skulle komme på middag eller noe. Det hadde vært jævla hyggelig, Leo. Jeg er ikke hjemme oppe på hytta, jeg er oppe i Hemsedal. Det skjer jo ingenting i Wuhan, ikke sant? Fortalte jeg deg at jeg var der rett før jul. Nå var det sånn bat-battle. Hæ? Om å gjøre å spise flest rå flaggermus. Jeg kjørte i meg 7 stykker. Det er dritdårlig, så når jeg var i Østerrike etterpå, spøy ut og hele bar de som er helt jævla pinlig. Men er det ikke litt farlig å være på hytta? Det viruset er ikke noe farlig, Leo. Det eneste farlige viruset her, det heter staten. Hæ? Denne hytta her, det er ikke statens hytte, det er min hytte. Det er jeg bygd med mine egne polakker. Ja, men kanskje er det greit at jeg bare kommer opp på hytta, eller? Hæ? Ja, men kan jeg komme opp på hytta? Nå, hør, det er dårlig, Leo. Det er dårlig, nett. Jeg tror ikke det er nettet som er dårlig, fordi at jeg ser peisen i bakgrunnen. Går det bra med deg? Er det...